fotballag fra Norge har jobbet og stått på. Og der er det goll! Det er et goll, dere! De leder mot England! Og der er skuddet! Har dere sett på baken? Hvem kan slåss? Tyskerne marsjerer, men hvem kan stanse oss? Krøbbe, og det er gold! Og det er gold med Mykland! Vi spiller for å vinne, og vi skal vise dem at vikinger fra Norge kan ta med seg en hjem. Han skyter i mål, dere! Og vi har holdt foran målet ved avslutning! Ja, ja! Skåring! Vi har skåret i vårt tegn! Målet vi har oppnådd er en seier i seg selv. Drømmen det er gullet, men vi trenger nok litt hell. Hvem er best? Ja, bare spør folk flest. Vi står på for hverandre. Vi går på samme sang, på veien og på banen, vi holder hovedplan, helt på topp. Vi gir aldri opp. Når Emma går på seier, setter alle kluter til, for kjør på trygge veier. Kjemper ned det og går forbi! Seier er det seier! Norge leder 1-0 i voldtekten!